dirigenter, kjære partivenner. Jeg kommer fra en kommune i Sogn og Fjordane med ca. 6000 innbyggere. Siden valget i høst, fjorhøst, så sitter jeg nå som leder av pleie og omsorg. Og jeg har fått et veldig godt innsyn i hva problemet er. Vi startet med å kalle inn alle etatsjefene for å få en oversikt over hva er problemet. Selvfølgelig var økonomi et tema, men det som var det mest springende var kompetanse og rekruttering. Vi har et kjempeproblem i distrikten med å rekruttere de gode fagfolkene. Tjenestetilbudet som vi skal yte har blitt mye mer kompleks med årene og trenger mye mer tverrfaglig kompetanse for at vi skal gi et helhetlig godt tilbud. Kjære landsmøte, jeg mener vi som parti nå, vi har stått på barrikadene for de eldre. Og jeg er glad for at Bård minter som Jon. Og jeg synes det at alle vi skal nå gå ut og bruke pekefingeren til Jon. Vi som er ute skal bruke den, fordi at de skole, kultur, andre etater, de har ganske sterke talsmenn i lokalsamfunnet. La vi være de som bruker pekefingeren. La vi være de som blir de eldres talsmann fremover. De trenger det, for de har ikke. Det er mange av disse her er, ja, vi har det godt så som vi har det. Vi skal ikke forlange noe. Det er det som ligger i bånd. Men vi skal være deres talsmenn. Nå skal vi dele ut fjøslykta til ære for Jon i morgen. La vi også huske pekefingeren oss. La vi være talsmenn for de eldre, slik at de får en god pleie og omsorg på sine siste dager. Det har de fortjent. Det er de som har bygd landet. Det er de som har gjort det at vi har den velstand vi har i dag. Takk for oppmerksomheten.